Hei fra korthårige meg fra fremtiden. Det håret her har dere jo allerede sett i min forrige vlogg, men det er fortsatt uvant, for det er i går jeg klippte meg i nåtid. Jeg har klasjet på meg litt sminke som jeg fant i mammas sitt skap, for nå er jeg hjemme. Og jeg har vært og leitet re rundt for å finne de nye fantaene. Se på dem! Det er Halloween edition, så denne videoen er i samarbeid med Fanta. Nå er det jo snart Halloween. Det lusker seg rundt i hjørnet nå veldig, og jeg blir litt stresset, for jeg skal på en Halloweenfest. Og jeg skal kle meg ut sammen med en kompis, og altså, vi har visst om denne festen i 2 måneder. Og vi har ikke funnet ut av hva vi skal ha på oss før nå. Så vi har blitt enige om at vi skal være 2 bønder. Og flaks at jeg nå er hjemme på gården hos familien. Mamma er jo bonde, og jeg er odelsjente. Hvem skulle trodd? Så jeg skal røske med meg noen bondeklær da. Hjem til Oslo. Til både kompisen min og meg. Parkkostyme, 2 bondeknøller. Så da er det jo perfekt anledning til å vise at Fanta, de inviterer til knask eller knep. Så på de her Fanta-flaskene, så er det en QR-kode som du skanner med telefonen din. Og i korken her, så er det en kode. Og greia med det er det at du kan vinne syke premier ved å løse inn koden. Så jeg tenkte at vi kunne gjøre det nå. Jeg har kjøpt 2, for å håpe at jeg vinner nå. Og så har jeg også på Instagram, så har jeg laget en Halloween-sminke-reel i samarbeid med også Fanta. The Purge-sminke-aktig look. Eller jeg viser ikke hvordan jeg gjør det, men jeg bare viser ferdig resultatet etter jeg har tatt en slurk med Fanta. Jeg elsker Fanta. Jeg synes altså Fanta er så friskt. Og så elsker jeg den uten sukker. Det smaker ikke at det ikke har sukker i gang. Vet ikke om du ser der, men der er det en kode. Der. Trykker jeg for å taste inn koden under korken. Da skriver jeg inn koden. V-W. Send inn. Vinner! Norgesbilletten kinobillett. 2 stykk Norgesbilletter kino... Jeg vant 2 kinobilletter. Øy! Da kan jeg ta den andre korken. For man har jo en til. Å nei, det var ditt knep. Du vant dessverre ikke. Så, vi skal være bønder. Her er det kjeledress som gjelder. Flaks at jeg kom fra en grisefamilie. De er alt for svære til meg, men så tenker jeg at kompisen min jeg kan ha like. De er et par kostyme, og så får vi kjøpt noen flanellskjorter og sånt. Det har vi sikkert hjemme også. 2 capser, obligatorisk når man er bonde. Og den t-skjorta. Og så eventuelt gummistøvler og... Vi har i hvert fall funnet ut av hva jeg skal ha på meg, eller hva vi skal være. Men jeg har ikke helt funnet ut av hvordan det kommer til å se ut den da. Men det... Må du huske å sjekke ut Fanta sine knask eller knep flasker. Og scanne inn koden, så kanskje du også vinner kinobilletter eller andre knaskete premie. Og så er det bare å følge med videre i videoen, for nå kommer en vlogg fra den siste tiden. Så... Missing someone, missing someone. God morgen. Ny uke, 9 minutter. Åh, det er mandag. Beste dagen i uka. Jeg er ikke helt i slageren, men jeg skal på trening. Jeg tenkte å få meg... Altså, jeg skal ta bussen et kvarter. Jeg tenkte å bare lage meg 2 knekkebrød med et eller annet. Har du fått spise noe før jeg drar på trening? I hvert fall, jeg tror vi bare snakkes når vi er på trening i dag eller legg day. Det er mandag. Kjør. Hvis det ser ut som at jeg har grått, så er det fordi jeg har gjort det. Denne dagen i går har egentlig vært veldig vanskelig. Det er bare sånn normal stuff in a life.
på en måte. Han har ikke alltid det så bra, og nå er det jo liksom fordi jeg må ta valg om noe som er veldig vondt. Det er bare vanskelig i dag. Derfor så tror jeg ikke det blir så mye vlogging i dag. Jeg trenger å bare gråte fra meg og slappe av, og jeg vet ikke, være med folk jeg er glad i. Jeg tar... Må jeg være så følsom liksom? Hvorfor må jeg være så følsom? Hei! Nå er det kvelden. Jeg dro en tur til Hanna i stad. Vi spiste deilig middag. Hun ga meg en reading, faktisk. Jævlig rart hvordan det der passer, på en måte. Ja, det har bare vært en vanskelig dag, og jeg har bare kjempeveldig mye følelser som er veldig utmattende, og det er bare viktig å få med det at alle dager er ikke like bra, og uansett om det på en måte ikke nødvendigvis har skjedd noe, så er det bare ting skjer i livet, selv om jeg stjal det ikke hadde skjedd noe, men det er sånn, da det går fint med meg. Det er bare vanskelige ting som man må gjennom i livet, som gir erfaring og kunnskap. Og gråte er helt greit, ha en dag hvor man bare avlyser alle møter, og er hjemme, det er helt greit. Jeg har grått veldig mye hele dag, og det er på en måte veldig deilig å få det ut. Og mitt beste tips er bare det å gråte. Gråte du ut, ikke holde det inni deg, for det gjør ikke noe godt. Og bare føle på de følelsene du har inni deg, og bruke tid med seg selv, eller folk du er glad i. Derfor er jeg litt nedstemt. Jeg tror det blir en bedre dag i morgen. Jeg har i hvert fall ting på planen i morgen. Skal både i to møter og gå en tur med en av mine beste kompiser, og spise middag med en av mine nærmeste veninner, så det blir veldig koselig. Om ikke du har det helt bra om dagen, det er helt greit å ta en dag off. Jeg er den som pleier å få dårlig samvittighet hvis jeg tar tid til meg selv for å bare slappe av og hile litt, men han og jeg hadde en skikkelig fin samtale i dag, og hun stiller virkelig opp for meg uansett, og det setter jeg så pris på. Jeg er så glad for å ha mennesker som han har i livet mitt, som alltid bare er der for meg og hjelper meg, gir meg råd, og liksom bare er der liksom. Det setter jeg skikkelig pris på. Jeg ville bare si at det er helt ok å være lei seg. Hei, nå er det tirsdag. Jeg skal på trening nå. Jeg føler meg egentlig litt syk for å være ærlig, but I don't give a fuck. Snusken er helt raptus. Det har vært drama i bakhåren i dag. Jeg har skrevet i takknemlighetsboka mi i dag. Tre ting jeg er takknemlig for. Skal jeg på trening nå? Så jeg skal ta bussen opp til Nydalen, trene. Så etter det så skal jeg ha ukesmøte, for det klarte jeg ikke i går. Så skal jeg sminke meg litt, og så skal jeg opp og møte med iComputer. Så skal jeg møte kompisen min, og så skal jeg spise med venninna mi. Og så satser på at det ikke er sånn kaldt, sånn at jeg kan ha på vesten. Yes, så stikker vi på trening. Oh my love, you're such a fragile thing, I know. And with the winter comes the ice, the snow. But I'm here to hold. And oh my love, don't worry about the cold just yet. The trees haven't started to shed. Just feel the summer sun as it warms our bed. I'm lying, and I'm lying. Så etter det så skal jeg møte Linus, som heter Bailey, fordi han er på Nydalen igjen. Så skal vi gå tur og litt sånn der. Jeg elsker at det har blitt høst. Jeg vet ikke hvorfor jeg elsker høst, ja. Men det er sånn, jeg elsker at Norge har 4 årstider. Det er liksom det beste med Norge, ikke? Nå går jeg her og filmer selv, opp på gata. Litt mye tøffere, synes jeg. Det er jo ingen folk her da, så det er ikke noe artig. Så jeg tenker vi bare snakk sånn på vei inn. Hei, god tirsdag! Nå har jeg nettopp dusjet, klokka er sånn 10:30 eller noe på morgenen. Og jeg tenkte å ta en skitmaske. På den her er fra Glød, faktisk. Og jeg trenger, jeg er så knusktør i trynet nå, så det her trenger jeg. For dere har lyst til at iComputer skal lage skitmasks, eller ansiktsmasker, altså kommenter det under hvis dere har lyst til det. Da hadde vært, prøv å liksom høre litt på hva dere vil ha.
Og hvis dere ikke vet hva en sheetmask er, så er det rett og slett en maske, altså et sånt slags papir da, som dyttet i deilig serum. Og det kan man ha på egentlig helt til eller maska tørker, eller så kan man ha den på i sånn 20 minutter. Så pleier jeg altså liksom skvise ut det som er oppi her, og ta det ned ved halsen. Det lukter egentlig ingenting, den her. En annen ting jeg pleier å gjøre, sånn jade roller, og bare jobbe med den, mens den sitter på. Så nå skal jeg bare sitte litt med den her. Og det som skjer i dag er det at jeg skal ha en live shopping på Taxfree på Gardermoen, for der selger de jo Icon Beauty nå. Altså ja, mye faktisk det er helt sykt. Nå skal jeg ha en live shopping der, hvor jeg bare skal sminke meg litt, og ja, jeg har aldri gjort det før, så jeg gruer meg litt, men det kommer nok til å gå skikkelig fint, håper jeg. Da tenkte jeg å snart dra på en menybutikk for å kjøpe matnyheter, men da tenker jeg egentlig bare tusle. Jeg må dra på, altså den nærmeste menybutikken er på Oslo City, så det er litt dritt at jeg må inn på et jævla kjøpesenter, det er noe av det verste jeg vet. Jeg bare kjenner at i dag er ikke dagen, jeg er skikkelig irritert av null grunn, jeg bare har egentlig ikke lyst til å gjøre en dritt i dag, men så jeg tenker, vi snakkes egentlig bare når jeg kommer opp igjen. Jeg orker ikke å vlogge i butikk. Nå har vi har fått filmet en matnyheter-video, så nå tenkte jeg at jeg skulle begynne å, eller få prøvd å redigere ferdig den. Redigert den nå, og så senere i dag så skal jeg på den, ja, senere i dag så skal jeg jo på den live-shoppinga, så da skal vi det. Nå må jeg bare redigere faktisk. Da har jeg bare fått på meg litt basesminke, altså de produktene som ikke vi har i Icon Beauty-kolleksjonen. Fordi jeg sa det så vidt i sted, men at jeg skal jo ha en sånn live-shopping på Gardermoen. Bussen til Nasjonal går om en halvtime, så jeg har bare på foundation, krem, bronzer, concealer og litt krem blush og bryna. Så tenker jeg at jeg bare har på meg det jeg har på meg i dag. Det kan hende det blir varmt med liksom studiolys og sånt. Jeg vet ikke hvordan setup er. Altså, jeg vet egentlig ikke så veldig mye om det jeg skal, bortsett fra at jeg skal vise en sminkelook. Og det er egentlig bare det, og så bare på litt spørsmål og sånn. Så det jeg har på meg da, jeg har på en bukse fra Monki, den er Joko. Genseren er fra Junkyard, og så har jeg en t-skjorte også under faktisk fra Junkyard. Ja, som sagt, jeg skal ta bussen og jeg skal gå til bussen om sånn 20 et eller annet minutter. Og så drar man helt enkelt til Gardermoen, det føltes som at jeg skal fly. Jeg må huske munnbind, det er fortsatt munnbind påbud på Gardermoen sånn. Torsdag. I dag så har jeg bare vært hjemme, jeg har ikke vært på trening engang, fordi at jeg kjenner at jeg er litt sånn groggy. Så tenker jeg, det er liksom lurt å holde seg hjemme og ikke pushe kroppen. Jeg har i hvert fall bare jobbet hjemmefra, redigert video, sånn og sånn. Klokka er nå 2, og nå har jeg vært i postkassa og hentet en pakke. Så jeg tenkte å åpne nå, jeg har bestilt det selv, så ja. Så første jeg har bestilt er et løspudder, eller sånn translucent baking powder fra Sensai. Nå har jeg bare brukt Estee Lauder sitt. Nei, det er ikke det jeg har brukt. Jeg har brukt, kødder du med meg, Laura Mercier. Nå var det på tide å prøve noe annet. Jeg har hørt veldig mye bra om sånn Sensai sitt. Ja, det er bare et sånt translucent powder. Jep, for nå er jeg helt tom, så det trengte jeg. Og så bestilte jeg meg nytt av Lash Sensational Boost Serum. Dette synes jeg, eller jeg bruker jo fortsatt X-Lash, og hele pakka, jeg elsker jo X-Lash. Men jeg bruker det her i lengdene, for å få mer fukt ut i lengdene på vippene. Og det har jeg kjøpt meg, det er den tredje her jeg kjøper. Og jeg synes det funker veldig bra. På å føle på vippene sånn her, så bruker jeg det i morgen og kveld. Så det siste jeg bestilte meg var en parfyme, og det er Olympia. Den originale versjonen, vet at den her er veldig bra, men jeg bestilte den i bare 30 ml, for jeg liker alltid først å kjøpe den i 30. Men jeg har hørt hvertfall masse bra om den, så jeg bestilte bare en bitteliten den. Helt fantastisk, altså, jeg har så mange veninner som bruker den her, og jeg synes de lukter så sykt, men det lukter ikke den samme, det lukter jo ikke det samme på alle. Men nå bruker ikke veninner mine den, så da tenker jeg at da kunne jeg
bruke den. Bare påfyll på det jeg trenger, pluss den parfymen Olympia. Den er veldig, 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 veldig god. Det lukter liksom sånn, det er et eller annet vanilje i den nå, tror jeg. Det er så vanskelig å forklare hva parfymen lukter, men den er i hvert fall sjukt god. Tror jeg skal på en vandring i kveld langs Akerselvet. Jeg tror det er det som skjer i dag. En slags vandring av et eller annet slag. Jeg vet, jeg har aldri vært på det før, men jeg tenkte at det er jo gøy å teste. Og frem til det så skal jeg bare lage meg, til middag så lager jeg tomatsuppa som jeg lagde for noen videoer siden. Den fra TikTok, for den synes jeg var ordentlig god. Og så har jeg stavmikser, så nå bruker jeg bare stavmikseren i stedet for å ta det i blenderen, for det er bare helt idiotisk å ta det i blenderen. Hva er vits med det, liksom? Skal se ketchup på farmen. Dette er liksom den første dagen i uka, denne uka her, hvor det ikke har gått i ett enda kjør. Jeg har jo gjort, sendt masse mails og sånt i dag, gått gjennom det, men jeg har liksom faktisk fått vært hjemme og et. Denne uka her har vært skikkelig tung av en eller annen grunn. Mye som har skjedd, mye følelser, mye jobb. Så jeg gleder meg skikkelig til å bare ha en edru helg den helgen her. Altså, jeg skal kun være edru, og jeg gleder meg så til det. Så nå skal jeg bare få opp den videoen som jeg har redigert, eller laget thumbnail til den og sånn. Og så skal jeg begynne å redigere på vloggen.